er det en glede nok en gang å få ønske velkommen til Vismas regelpodd for de som jobber med lønn og personal. Vi skriver uke 45. Nydelig vær, og her sitter vi klar for nok en episode med aktuelle tema innen lønn og personal. Vi skal snakke om flere ting i dag. Vanja Ramstrud, Ivar Grøndal, Sven-Ivar Lønneid er vi som er i studio. Og på agendaen står jo temaer som, det blir jo litt covid-19 i denne episoden her også, pluss et nydelig tema om halv skatt før jul. Åh, elsker det. Du gjør det? Ja, ja, ja. Da skal du få lov til å kommentere litt på det, tenker vi. Jeg tror de fleste gjør det, gjør ikke det? Altså, det er jo mer til julegaver og... Absolutt. Ja, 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 ja. Et rart fenomen, så du får forklare hvorfor vi har sånne ordninger når vi kommer dit. Ja. Men, før vi kommer dit, så må vi oppdatere oss litt på covid-19, for der skjer jo noe hele tiden, denne uka også. Og hvis jeg sier stikkord som sykepenger, omsorgspenger i første runde, Vanja, så kan du fortelle oss litt hva som har skjedd nå? Ja, det kan jeg gjøre, for der har jo regjeringen nå foreslått å forlenge noen av disse midlertidige ordningene som vi har på de områdene, deriblant da sykepenger og omsorgspenger. Når det kommer til sykepengene, da, nå er det jo snakk om på en måte å forlenge ordninger ut i 2021. Og noe av det går jo igjen, det er jo ordninger vi allerede har, men som man da ønsker å da dra ut i 2021. Og da gjelder det da i første omgang med virkning fram til og med 31. mars når det gjelder sykepenger, altså i 2021, så ønsker man da å si at det vil fortsatt være rett til sykepenger når du har fravær på grunn av covid-19 eller da mistanke om denne type sykdom. Ja. Så det vil fortsatt gjelde da ut i 2021, men så er det presisert, eller regjeringen presiserer at hvis man bryter nasjonale reiseråd, litt sånn som gjelder i dag, så kan man nektes rett til sykepenger hvis man da skulle bli smittet og måtte være fraværende fra arbeidet, hvis man har brutt reiseråd. Mm. Så det er jo litt sånn som det er i dag, men det forlenger man altså da ut til 31. mars 2021. Ja. Det man også forlenger, det er jo også den dagens ordning vi har når det gjelder koronarelatert fravær, med at man reduserer arbeidsgiverperioden fra 16 til 3 dager. Det er jo det som gjelder nå, og det vil da gjelde fram til og med 31. mars 2021. Akkurat. Så det tar man altså med seg. Ja. Det ser jo som den covid-19 drar litt utover 2021 nå, før vi blir kvitt dette her, så jeg ser jo poenget. Det gjør det. Ja, det med reiseråd, bare sånn, så vi er helt klinkende klar på det. Det betyr at hvis du reiser til et rødt land, og så kommer du da tilbake igjen, så må du jo karantene. Og det er de tilfellene hvor du kan miste retten til sykepenger. Ja, for da har du brutt reiseråd. For er det rødt land, så bryter du reiseråd hvis du reiser. Ja. Det er utgangspunktet. Men hvis du reiser når det er grønt, ja. Da er det ingen som er grønn. Og så blir det rødt mens du er ute da. Og så kommer du tilbake igjen, så var du også da i karantene. Mm. Men da gjelder jo ikke den... Nei, da vil du nok være i en situasjon der du har rett på sykepenger. Ja, ja. Fordi det var grønt når du reiste ut. Ja. Ja, greit å ha med seg. Du sa omsorgspenger. Ja. Der er det også foreslått noe videreføring, var det ikke det? Ja, der er det litt videreføring av regler. Men det som har kommet nytt da med forslaget nå, det er jo dette med at man nå skal doble kvoten også i 2021. Ikke sant? Mm. For der er vi jo nå tilbake på vanlig kvote. Det kommer jo 1. juli i år, så var det jo 10 dager eller denne vanlige kvoten ut året. Mm. Men så sier man nå at for 2021 så ønsker man å doble kvoten igjen, og det er fordi at man ser at dette her blir langvarig, og at det her vil behovet selvfølgelig melde seg for folk som har barn. Men så er det noen tiltak som også er foreslått da forlenget ut da fram til og med 30. juni 2021 når det gjelder omsorgspenger. Og det er jo dette her med at man har rett til omsorgspenger når barn, altså når skoler og barnehager stenger på grunn av covid-19-situasjonen. Mm. Og det er jo sånn som det også er i dag. Man har rett på det, og det man nå sier er at her vil man også ha rett til å bruke omsorgspenger selv om man har brukt opp kvoten sin. Så det er vel også en regel vi faktisk har i dag, men som blir da en videreføring da. Videreføres, det gjør også situasjonen med at man kan overføre omsorgsdager mellom foreldre når det knytter seg til stengt skole og barnehage. Det er kun i de situasjonene, men det skal man også dra med seg inn i 2021, så den fortsetter. Og så har vi den siste varianten som de har sagt litt om, og det er jo retten til omsorgspenger der det er særlig smittevernhensyn, altså der kanskje barnehager og skoler er åpne, men at du ikke sender barna dine likevel, på grunn av at enten noen familiemedlemmer er i risikogruppen, eller at barnet selv kanskje er det, og at man derfor ikke deltar på en måte på skole og barnehage. Og da er det jo, da har man jo rett på omsorgspenger, selv om kvoten også er brukt opp der. Men da kreves det jo at dette dokumenteres ved legeerklæring da. Ja, ikke sant. Ja. Så du må til lege. Ja.
Ja, så det at akkurat du, i de situasjonene så må man det. Ja. Så liksom, at du redd for å bli smittet, det holder ikke. Nei, da må du på en måte dokumentere at noen i en risikogruppe, at det årsaken. Så det var det som kom på sykepenger og omsorgspenger, men det har vel kommet noen forslag også på dagpengeområdet, Sven-Ivar? Ja da, det har det, og de forlenges jo. Og her, disse særordningene, i hvert fall noen av de, dras jo nå videre med seg over i 2021. Og her under denne dekningssatsen på dagpenger når man har permittert, som jo har vært høyere, denne varianten hvor vi har på en måte 62,4 normalt sett, da, opp til 6 ganger folketrygdens grunnbeløp, der har vi jo gjort en endring som midlertidig, hvor vi gir 80% opp til cirka 3G, og rundt 300 000 kroner altså, så får jeg på en måte 80% dekning, og derover så får jeg den ordinære prosentsatsen på 62,4. Og den særordningen, den forlenges jo da videre nå, over i 2021 den også. Dette henger jo sammen med den utvidelsen vi har i forhold til permittering, som jo nå også, hvor forskriften kommet, denne midlertidige forskriften om endring i en permitteringsforskriften, den jo nå dukket opp, som innebærer to ting, at man kan permittere da inntil 52 uker i en løpende 18 måneders periode, altså en utvidelse i forhold til eksisterende regler, og den innebærer også en arbeidsgiverperiode 2 etter 30 ukers permittering, som da dukker opp for alle arbeidsgivere, hvor man får 5 nye dager. Og hvor den forskriften da sier litt om hvordan man beregner disse tingene her. Det sa vi litt om i forrige podcast, så vi bør ikke gå i detalj på det nå kanskje, men bare si at nå forskriften der. Ja. Og så det fortsatt noen små justeringer som skal gjøres knyttet til dette her som henger litt i lufta, men det kommer før nyttår. Så jeg tenker det å bare presisere på en måte at når det kommer til permitteringsreglene der, så det vedtatt nå, ikke sant, og gjelder. Det det. Mens det første vi startet med, det jo forslag, ikke sant, enda, men vi regner vel også med at det kommer til å bli vedtatt. Men det gjør det. Ja. Men det ikke gjeldende regler, PT. Nei. Helt korrekt. Og med det, Ivar Grøndal, så tenker jeg endelig halv skatt. Ja. Hva det for noe? Hva halv skatt? Skattekortet jo bygd opp på altså forskuddstrekk i 10,5 måned. Det jo standarden. Sånn at vi har trekkfritak tilsvarende en måned på feriepenger, og så har vi da det vi kaller for halv skatt i lønn før jul. Og det betyr jo at i de 10,5 månedene ellers, så trekkes det jo mer enn det vi i utgangspunktet blir i forhold til skattemeldingen da. Så det at en eller annen regel man har finnet ut da, som gjør at det sånn vi skal gjøre det for å spare penger for dere. Altså forutsetter vel at vi ikke klarer å spare våre egne penger til å ha til ferie, og så at det ekstra kostnader i forbindelse med jul og julegave og god mat og drikke og så videre. Så 10,5 måneders liksom forskuddstrekk, det det som utgangspunktet her. Og da det jo for de som månedslønte, så kan jo arbeidsgiver velge om man vil kjøre halv skatt enten i november eller desember. Før så var det jo liksom desember punktum. Selv om mange gjorde det i november, men nå kan du velge den november eller desember. Så det noen som har 14 dagers lønte, og da kan man velge enten siste avlønning i november eller første avlønning i desember. Da gjelder det som 14 dager, og da det jo ikke halv skatt. Da det jo ingen skatt, fordi det kortere periode, det 14 dager. Ja. Og så må vi ta med for timelønte kanskje, det noen som har det, som kanskje avlønner seg to ganger i måneden da, eller kanskje en gang i måneden også, men to ganger i måneden, det jo ikke det samme som hver 14. dag. Så det sånn særregel for time, daglønte og så videre, som sier at de to siste ukene, altså da snakker vi om opptjeningsperiode, to siste ukene i november, eller siste i november og første i desember kan du få trekkfritak for. Så det si, grupperingen her, og så har vi pensjonister. Altså i de tilfellene arbeidsgiver betaler ut pensjon da, og bedrifter, så det jo et trekkfritak fullt ut. De har jo trekk i 11 måneder. Ja. Så de har jo ikke trekkfritak når det ferie, for liksom, pensjonister skal ikke ha ferie, skal vi tenke på det. Men de skal jo kjøpe mer julegaver til barnebarn og sånn, så de har en hel måned trekkfritak på pensjonen sin. Det kan også arbeidsgiver velge om det vil være november eller desember, for de som utbetaler si, kanskje gavepensjon, eller hva man vil kalle det. Også noen spørsmål jeg har til, hva det som inngår i det halv skatt, da, hvis vi skal bruke det begrepet, så jo det,
tilleggs, altså tilleggsytelser, hva med overtid eller bonusutbetalinger og så videre. Mm. Når det gjelder utbetaling av feriepenger, så det jo ikke trekkfritak på tilleggsytelser. Sånn, da det timene, da det liksom feriepengene da. Men det annerledes når det kommer nå. Fordi det også trekkfritak, det vil si at det halv skatt på tilleggsytelser. Poenget at det må være ikke høyere enn sitt snitt på et år. Så hvis du har en som normalt sett ikke jobber overtid, da, som har ikke noen tilleggsytelser i løpet av året, og så har han pang opp med fullt av overtid i november, og så får han det uttalt på halv skatt i desember. Sorry, Mac. Da det ordinært forskuddstrekk. Ja. Så du må se hvordan har dette her vært i løpet av året. Da. Mm. Så det som normalt at du tar avregning i måneden etter at dette løper sånn gjennom året og har tilleggsytelser, ja, da det også halv skatt i forhold til månedslønna og tilleggsytelsene. Mm. Da gjelder tilleggsytelsene også. Ja, så bra. Men hvordan blir dette her i forhold til naturalytelser, Ivar? Ja, det også et godt spørsmål. Og naturalytelser, da tenker jeg gjerne på firmabil, ikke sant? EK-tjeneste, fordel med forsikringer og så videre, så ligger jo det fast inne hver måned. Mm. Sånn at det blir også halv skatt på de løpende naturalytelsene. Hvis du for eksempel hadde hatt en naturalytelse som ikke løper gjennom året, da. La oss si at det oi, nå har vi passert grensen på personalrabatt. Her må vi legge på en fordel på 15 000. Den får du ikke halv skatt på. Så liksom, det må være det som løpende gjennom året. Okay. Som når det gjelder naturalytelser. Da har jeg et spørsmål. For dette... Ja, det skulle ikke forundre meg. Nei. Jeg tenker jo, nå har vi veldig lav rente, da. Og tenk litt sånn i forhold til ligningsbiten, som jo henger sammen med dette her. Og hvis du har et boliglån da, og du betaler mye mindre renteutgifter, så har du mindre rentefradrag på skatten. Og så tenker jeg da, kan jeg da, for å kompensere for dette her, for jeg redd for å få en skattesmell, så kan jeg da si til min arbeidsgiver at jeg ønsker ikke halv skatt i november-desember? Det kan du gjøre. Vær så snill, trekk vanlig forskuddstrekk for min del. Du kan gjerne si at du ikke ønsker halv skatt, men full skatt. Ja. Fullt lovlig å si det. Altså, ja. Bare ta en ting, det heter jo ikke ligning lenger da. Nei, nei. Skattemelding. Jeg håper mitt huvud, men jeg tenker i de baner. Vi må ha begrepene riktig her. Da det jo sånn at når en ansatt kommer og ber om å trekke ekstra forskuddstrekk, ja. Og det vil jo være et sånt tilfelle som det her, hvor arbeidsgiver kjører halv skatt, så kommer du og sier at du, jeg vil gjerne at du trekker ordinært på den kjøringen her, så har arbeidsgiver plikt til å gjøre det hvis du gjør det i god tid før lønnkjøring. Ja. Så hvis du bråkommer på dette her, og i dag kommer lønningen ut på dagen, ja. Jeg må huske på å si fra nå, da det for sent ut, ikke sant? Ja. Så, men det en plikt til arbeidsgiver, trekke ekstra når du gir beskjed i god tid. Veldig godt å høre. Ja, så tenker jeg, har det noen betydning hva slags skattekort man har? Det har ikke det, tabellkort, prosentkort, den biten her spiller ingen trille. Nei, altså, det har betydning hva slags skattekort du har, men når det gjelder ordinært tabellkort eller prosentkort, så det likt liksom det er halv. Ja. Så har du, la oss si, prosentkort på 40 da, ja da blir det 20. Ja, og tabellkort så blir det også halvparten av det som utgangspunkt på ren tabell. Ja. Så det har ingen betydning. Veldig bra. Vi må ta den, ja. Ja. Men vi må også ha frikort, og vi kan ta den først. Vi kommer på en annen ting som viktig. Ja, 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 for de som har frikort, så det jo ikke noe forskuddstrekk så lenge frikortsbeløpet ikke er brukt opp. Når frikortsbeløpet er brukt opp, og det ikke er innhentet nytt skattekort, så det 50%. Så hvis det liksom skulle skje nå i forbindelse med halv skatt, da. Ja. La oss si at du skal kjøre noe halv skatt i november, og så brukes frikortsbeløpet opp når du nå kjører den halve skatten, så skal du i utgangspunktet trekke 50% på det overskytende. Ja. Men de får også halv skatt. Så når frikortsbeløpet er brukt opp, og det beregnes forskuddstrekk, så det også halv skatt. Ja. Og samme det faktisk for de som man ikke har fått, altså en eller annen grunn ikke fått lest inn skattekort da, så du har ikke siste skattekort, det ikke noe skattekort, da skal du trekke 50. Men da blir det 25. Ja. De har også halv skatt. Akkurat. Og vi har, det var en ting til som jeg skulle si, men nå var det borte, tror jeg. Da kan jeg dele en historie med deg i forhold til akkurat det der, fordi jeg har jo jeg kjenner en student som jobber litt ved siden av, som nå har plutselig fikk avlønning i forrige måned, og har da sluppet, ikke sant, framvært innenfor frikortgrensen. Og da smalt de døra hjemme en kveld her, så hørte jeg når det nå skulle gi seg med å jobbe.
For nå var det faktisk trukket halve lønnen. Så det har vi hatt en lang runde på nå. Mm. Så, men da kan jeg fortelle litt om dette her. Ja. Det kan du. Jo, nå kom jeg på det. Tenk deg at du kjører halv skatt i desember da. Og så får du en nyansatt, altså en som begynner hos deg 1. desember. Vil den kunne få halv skatt? Ja, det det. Så kjører du halv skatt i desember, så gjelder det også nyansatte eller ekstrahjelper. Ja. Altså hvis du har noen som kommer og jobber bare i desember. Ja. De også halv skatt. Så sier jeg, ja, men tenk om denne som begynte hos meg 1. desember da, hadde halv skatt hos forrige arbeidsgiver, og der var det i november. Det var jo grunnen til at vi før hadde kun desember som valg. Mm. Så nå sier jeg at ja, det kan jo hende, men da vil det kunne bli en baksmell. Så du som arbeidsgiver trenger ikke å gjøre noen vurderinger om en nyansatt har hatt halv skatt hos forrige arbeidsgiver. Si to ord om kildeskattekort da, men det samme vi er i. Kildeskattekort, ja, det jo viktig, for her har vi jo unntak. Mm. Så dette jo utenlandske arbeidstakere som har ved si begrenset skatteplikt i Norge, og har kildeskatt på 25%, eller 16,8 hvis de ikke medlem av Norsk Trygd. De har ikke trekkfritaket. Så viktig å ha med seg, både ved utbetaling av feriepenger, så det ordinært forskuddstrekk. Også nå, når det halv skatt for alle andre, det gjelder ikke de som har kildeskattekort i utlandet. Det viktig. God presisering. Viktig, viktig, viktig å ha med seg. Ja. Det noe annet dere lurte på når det gjaldt halv skatt før jul, så... Nå synes jeg vi... Jeg synes du har oppsummert bra, ja. Tror vi. Ja. Ja, da er det bare glede seg til når vi får lønnsslippen vår, da. Ja, ja, ja. Da blir det shopping. Da blir det shopping. Men vi har jo lest en del i aviser, tidsskrifter, whatever, hørt på nyhetene, ferie. Altså det er, sånn jeg har oppfattet det, så er det masse ferie som ikke er avviklet på grunn av covid-19. Altså at... Nei, jeg kan jo ikke reise utenland, så jeg har ikke lyst til å reise bobiltur rundt omkring i Norge, så den ferien som jeg skulle ha hatt i sommer, den vil jeg ikke ha. Nei. Og så man på en måte da slipper jo avviklet ferie, så står det igjen liksom bøttevis av ferie nå. Mm. Og det jo, nei, og det litt rart egentlig at man ikke har ønsket å avvikle ferie selv om man permittert, eller at det på en måte har blitt en problem eller utfordring, at det står igjen så mye ferie fordi folk har vært permitterte. Og det jo fordi at når du avvikler ferie, så får du jo feriepengene dine. Og det jo gjerne da en høyere ytelse enn det man faktisk mottar i dagpenger. Så jeg tenker sånn sett så hadde det kanskje lønt seg å ta litt ferie i år, hvis man var permittert. Jeg tenker jo det ikke hadde vært en dum ting å gjøre. Nei, og jeg, det jeg helt enig i. Og så det jo sånn at i forhold til permitteringsperioden totalt, så forskyver man jo bare den når man avvikler ferie, så det ingen som taper noe sånn sett her heller. Nei, overhovedet ikke. Men, og så det jo sånn at dette med at man tenker at man skal få pengene, men ikke avvikle ferien sin, det jo heller ikke et tema, for det jo ikke i henhold til ferieloven. Altså, skal ferien skyves på eller ikke avvikles, så det heller ingen utbetaling av feriepengene. Sånn at jeg tenker jo at kanskje man burde avvikle litt. Men nå har ikke det skjedd. Veldig mange har ikke avviklet ferie. Og det kan vel også være som du sier, Ivar, at det har tilknytning til dette med at man allikevel ikke var på jobb, at man ikke kunne reise utenland, så at man kanskje ikke da ønsket å bruke ferien sin, ikke sant, til det. Nei, jeg har nok fått inntrykk at det veldig mange som ikke har avviklet ferie, ikke fordi de har vært permittert, men fordi de har ikke hatt muligheten til å avvikle en ferie på den måten de har lyst til, og spesielt utenlandsreiser, ikke sant? Ja. Men når det kommer til disse permitterte da, det jo egentlig de vi skal se litt på, i forhold til at det en mye ferie der, så det jo ikke noen særregler i ferieloven i forhold til permitterte. Så utgangspunktet her jo egentlig at de skulle avvikle ferie på lik linje med alle andre. Sånn at utgangspunktet at arbeidsgiver bør fastsette ferie. Nå det klart at nå begynner vi å komme litt sent på året, så jeg ser jo at det kanskje en utfordring i noen tilfeller. Og kanskje akkurat komme tilbake på jobb. Noen kanskje ikke tilbake på jobb. Men jeg tenker at de som ikke tilbake på jobb, der bør man kanskje fastsette nå før årsskiftet. Det noen muligheter i ferieloven når det gjelder ferielovens ferie, og det jo dette med at man kan avtale overføring, men der det jo begrensninger, ikke sant? Det kan ikke være hele ferien. Der har man jo begrenset til 2 uker som man kan overføre til påfølgende ferieår. Da. Og da bør man være oppmerksom på at da følger også feriepengene med på den ferien. Så de utbetales jo egentlig først når ferien avvikles. Da. Mm. Ja. Noen har avtalefestet ferie, da har man jo også muligheten til kanskje å overføre den avtalefestede ferien. Det det jo ikke ferieloven som styrer i utgangspunktet, det jo avtalene som kommer inn der. Så da det jo de som sier noe om hva man kan gjøre med den type ferie, men ofte jo det, ligger jo det kort at man kanskje kan overføre den i tillegg.
Ja, og der tenker jeg fleksibiliteten stor, så det et viktig skille i denne sammenhengen, da, tenker jeg, fordi der kan man også slette dager, hvis man nå synes man får veldig mye ferie man ikke får avviklet, så jo på en måte den avtalefeste biten noe man kanskje kan kjøpe ut. Ja. Hvis man betaler tilbake enn det man har trukket eventuelt, eller feriepenger man har til gode, så å slette dagene våre slutt når avtalen åpner for det. Ja. Så det et poeng. Mm. Kun de avtalefeste. Kun de avtalefeste. Kun de. Ja. Mm. Så det egentlig det man har av, hva skal jeg si, av muligheter for årets ferie. Da. Utover det så bør jo kanskje det resterende avvikles. Og så kan man jo si, men hva hvis man ikke får avviklet dette her da? Hva skjer da? Da overføres det uansett. altså, det ikke noe ferie som blir borte da. Det det jeg tenker et viktig poeng da, at det ikke, det ingen ferie som blir borte. Så når vi inne på tema her, sånn, må det avvikles, skal det avvikles, kan vi overføre? Da vi også inne på personalpolitikk. Og jeg ser jo helt klart altså en bedrift som kanskje har mange ansatte som har veldig mye ferie igjen. De lager seg et problem hvis de dytter sin mye ferie over til neste år. Mm. Så jeg tror det ganske viktig liksom, å ta tak i det her nå. Og se mulighetene for å få avviklet så mye som mulig før vi går over til nytt år. Ja. Mm. Men det klart, det må jo bedriftene se selv. Og det klart hvis det, man vet at når vi kommer til neste år, så har vi roligere perioder. Vi kan ta den overførte ferien da. Så her bør det nok gjøre vurderinger. Altså. Ja, absolutt. Det litt arbeidsgivers ansvar å gjøre. For det jo arbeidsgivers ansvar å sørge for at ferien tas. Og det for så vidt arbeidsgivers styringsrett å fastsette ferie i sånne sammenhenger. Mm. Så den meldingen får gå til norske arbeidsgivere kanskje, som ikke har sørget for dette her. Og tenke gjennom problematikken. Og spørre seg selv om hvor heldig er det å dytte alt dette til neste år. Og da drar man jo også med seg et pengekrav mot virksomheten som kanskje allerede har lite å gjøre i forbindelse med permittering og hvor ønskelig er det egentlig så, ja, jeg tenker dette med permitteringer det har jo ikke bare fått betydning for årets ferie, det vil jo også dra med seg inn i neste års ferie, der vil det også dukke opp noen utfordringer i forhold til dette her ja, og da vel stikkordet arbeidstakere uten full opptjening av feriepenger sånn som ferieloven har en bestemmelse om. Og det henger jo sammen med at når det utbetales noe ved permittering, så har vi jo liksom arbeidsgiverperioden, som jo genererer feriepenger på vanlig måte. Og så har vi, noen har jo fått denne lønnskompensasjonsbiten fra NAV, staten, som det ikke feriepenger på, så langt vi har fått slått fast. Ja. Og så har du på en måte dagpengebiten, hvor det heller ikke feriepenger. Og det betyr jo at hvis du har hatt den type utbetalinger i 2020, så har du dermed også begrenset opptjening av feriepenger med tanke på ferien i 2021. Mm. Og da åpner ferieloven for at jeg som arbeidstaker som har litt lite med feriepenger da, jeg kan måtte si da til mine arbeidsgiver at jeg ønsker ikke å avvikle full ferie i 2021, fordi jeg har begrenset opptjening av feriepenger, så jeg nekter å avvikle ferie. Jeg utgangspunktet for den delen hvor min brutto lønn i ferieuken i 2021 er høyere enn feriepengene fra i fjor. Eller med et talleksempel, la meg si jeg har 20 000 totalt opptjent i feriepenger i 2020. Og hvis jeg jobber de 5 ferieukene mine i 2021, så vil jeg fått utbetalt brutto 26 000, for eksempel. Da har jeg en differanse på 6 000 kroner, som jeg da taper ved å avvikle full ferie, og da kan jeg si jeg vil jobbe for de 6 000 kronene i stedet. Så det den praktiske vinklingen. Da blir det mindre ferie da. Da blir dagene borte, ikke sant? Da blir dagene borte. Mm. Men ha med en ting, fordi var det på mandag, tirsdag, så var det oppe i Stortinget, hvor opposisjonen har jo foreslått at man skal få feriepenger og dagpenger igjen. Mm. Og da sa Høyre, Venstre, Kristelig Folkeparti og FRP, no, det blir ikke gjeninnført. Og da er vi helt klart enda nærmere den problematikken med at du ikke har nok sier opptjening, det blir... Så klart, hadde man fått feriepenger på dagpengene, så ville det sikkert vært et gap her, men dette vil slå enda mer ut siden man ikke snur der, da. Det rammer jo hardt de som har vært permittert i mange uker i 2020, selvsagt. Ja. Da blir det lite ferie i 2021. Ferien er jo der, men så, penger. Ja, det blir lite å leve for da, i så fall. Men de kan da nekte, hvis de ønsker det, og heller jobbe. Hvis det da er, vi er tilbake igjen i en situasjon hvor det arbeid, vel å merke. Så det blir spennende, men det blir mange sånne type settinger, tenker jeg, i forhold til 2021, dette med ferieavvikling og nekte å ta ut feriedager. Så det blir et tema vi får komme tilbake igjen til, men som greit å være klar over. Det blir vel noen sånne regelpodder
når vi kommer til neste år, så vi det gjør det. Vi kommer innom temaet igjen, det må vi ta opp igjen. Men det var veldig mye nyttig informasjon, tenker jeg, i denne ukas regelpodd. Og da vi vel egentlig ved veis ende, vi ikke det? Jo. Ja. Skal vi... Da, vi kan jo nevne da, at disse temaene her og en del andre ting jo også temaer på høstens lønnsforum. Så for de som ønsker noen timer med litt digital oppdatering på regelverket, så henviser vi dere til Visma sine kurssider, visma.com/kurs. Hvor dere finner mer detaljert på agendaen om hva som tema rundt det. Visma.no/kurs, tror jeg det Ja. Og så, viktig å ha med seg, fordi det to dager lønnsforum. Dag 1 jo regler som vi har, mens dag 2, der har du nyttige tips og årsavslutning og hele pakka, ikke sant? Hva gjør de i lønnssystemet, både Hurtig-Lillevik, Visma-lønn og hva heter det, Visma.net/payroll. Yes. Så det jo spennende. For to dager. Både regler og system. Veldig bra. Og med det skal vi rett og slett si... Jeg tror det. Ønske alle lyttere en riktig god dag fortsatt. Ja. Og takke for oss. Og så vi tilbake igjen, før du vet ordet av det, med en ny episode om 14 dager med nye aktuelle tema. Og takk for i dag. Takk for i dag.